Mennesker, men jeg tror vi nødt til å starte med for å klare å holde tiden utover dagen. Mitt navn Jens Guslund, jeg avdelingsdirektør i Sosial- og helsedirektoratet, og det jeg som har fått gleden av å ønske dere alle sammen velkomne. Det jo vi i vårt direktorat, i samarbeid med Bufdir, Barne-, ungdom- og familiedirektoratet, som står bak dette arrangementet. Og det jo kjempegledelig å se at det så mange mennesker her. Det åpenbart at vi har truffet et tema som fenger. Den litt mindre hyggelige siden av den store interessen at vi dessverre har vært nødt til å si nei til ganske mange som ønsket å delta her i dag. En av bakgrunnene for denne konferansen en rapport som det europeiske overvåkningssenteret for narkotika og narkotikaavhengighet ga ut for et par år siden. Og der kom Norge relativt dårlig ut når det gjaldt arbeid i forhold til minoriteter og utsatte grupper. Vi synes jo i utgangspunktet det var dypt urettferdig. Snarere så tenker vi at når det gjelder denne type arbeid så Norge et foregangsland. Det gjelder blant annet oppsøkende arbeid, utekontakter og så videre. Men det vi nok må erkjenne, det at i forhold til en del minoritetsgrupper, så vi kanskje ikke flinke nok. Det i hvert fall slik at vi har veldig mye, veldig mye å lære. Det vi vet at veldig mange ungdom med innvandrerbakken, de bruker mye mindre stoffer, både alkohol og narkotika, enn vi etniske nordmenn. Og ikke minst så gjelder dette ungdom med muslimsk bakgrunn. Men det vi samtidig har sett at i en del stoffrelaterte narkotikamiljøer, så dukker det stadig opp flere ungdommer med minoritets. Det tyder på at Polaris fører mange ungdommer ut i et misbruk. Det veldig viktig å ikke svare den. Det at ungdommer med minoritetsbakgrunn virker på en måte begrensende på også etniske norske miljøer i forhold til rusmiddelmisbruk. Men vi vet for lite. SIRUS, Statens institutt for rusmiddelforskning, de foretar jo årlig øvelseblanden i Norge rusmiddel av dem. Det vi har forsøkt å skape her jo da en arena hvor for det første forskerne kan formidle til oss alt det de etter hvert vet. Men like viktig tror vi det å skape en arena hvor praktikere kan utveksle erfaringer fra dette området. Og ifølge programmet så ser det ut som vi skal klare begge de to oppgavene i løpet av disse to dagene. Jeg tror ikke jeg skal si så veldig mye mer enn det. Jeg ønsker dere lykke. Vi er forberedt når vi er ute og reiser rundt som vandrende skuffelser. Men det at det jo ikke statsråden som er her i dag, betyr ikke at ikke dette svært sentrale spørsmål for denne regjeringen. Jeg veldig glad for at vi er invitert til å være med. Vi vet at det både behov for en aktiv politikk på området, og ikke minst det behov for å skaffe mer kunnskap om tematikken, og rette seg mot hele befolkningen eller hele gruppen. Ut fra en tenking som den kanskje største norske politiske filosof gjennom tidene, Gro Harlem Brundtland, har sagt, i et øyeblikk av dyp, sublim politisk innsikt, alt henger sammen med alt annet, også på dette feltet. Men det vi etter hvert har kommet til erkjennelsen av, at det finnes enkeltgrupper som har behov for mer målrettet og mer spesifikk tiltak, enten fordi at de mer utsatt for risiko til å få rusmiddelproblemer, eller fordi at de har en rusmiddeladferd som skiller seg sterkt ut fra resten av befolkningen. Det
store forskjeller mellom ulike innvandrergrupperinger. Det skyldes mange forhold. Det skyldes hva slags kultur man har med seg, hva slags kultur man oppebærer, hvor lange tradisjoner man har i Norge, hva slags bakgrunn man har, rural, urban og så videre. Likevel så er det noen, på tross av disse store forskjellene, så er det noen ting som gjør at det er meningsfullt å samle alle dere til en sånn konferanse. Rett og slett fordi at vi ser at rusmiddelsituasjonen blant innvandrerungdom skiller seg ut som gruppe fra rusmiddelsituasjonen blant etnisk norsk ungdom. Så som Jens var inne på i innledningen sin, så er det en høyere andel som er totalvoldsfolk, som ikke drikker alkohol, eller som drikker veldig, veldig lite. Det vet vi jo har en positiv effekt på alkoholbruken blant norsk ungdom, eller etnisk norsk ungdom. Vi vet at folk som norsk ungdom, som henger mye sammen med innvandrerungdom, har mindre, lavere alkoholforbruk enn ungdom som ikke gjør det. Og det er også sånn at vi kan se at innflytelsen som innvandrerungdom har hatt i deler av landet, deler av for eksempel denne byen, kan være med på å forklare at alkoholbruken blant ungdom ikke lenger øker. At de siste 2-3 årene så har vi fått en utflating i alkoholbruken. Og kanskje kan vi til og med se at den er på vei ned. SIRUS gjør en del spennende forskning, skal gjøre en del spennende forskning, som Jens var inne på. Men det vi allerede vet fra tallene fra i fjor, er at etnisk norsk ungdom i Oslo som bor i områder med en høy andel innvandrere, har betydelig lavere alkoholforbruk enn da i andre deler av denne byen. Det gjelder spesielt for gutta. Derfor er innvandrerungdom en modererende ressurs som det er viktig at vi tar vare på. Der jeg bor på Bjørndal i Oslo i Søndre Nordstrand, så er det, når man sier det sånn, det er adskillig mindre flatfull blant ungdommen der enn der jeg vokste opp. Jeg vet ikke hva det hele problemet er det en gruppe har for å få alle vi gjør her, for å utveksle erfaringer rundt det. Hvorfor er innvandrerungdom mer utsatt for å få rusmiddelproblemer enn norsk ungdom? Hvilke risikofaktorer er det som er særskilt for dem, som kan brukes som forklaringsmodeller? Og hvordan kan vi best sette innvandrerungdom i stand til å møte disse utfordringene? Fordi det beste jobben vi gjør er jo den forebyggende jobben, den som sørger for at problemene aldri oppstår. Jeg er veldig glad for at programmet som dere har lagt frem her, tar opp disse problemstillingene. Vi kommer til å ha identifisering og oppfølging av særskilte grupper som et viktig satsingsområde for denne regjeringen. Vi jobber med en egen opptrappingsplan for rusfeltet, der dette kommer til å være et viktig poeng. Så er det også, når jeg har sagt litt om forebygging, så er det også på behandlersiden behov for å se på om man trenger særskilte tiltak, særskilte innretninger i forhold til innvandrerungdom. Modeller og erfaringer som er basert på hvordan norske rusmiddelavhengige best for behandling er ikke nødvendigvis like lett å overføre på grupper med annen etnisk bakgrunn. Så vi har for eksempel et norsk behandlingsapparat som er basert mye på samtaleterapi. Man skal sitte og snakke mye om følelser og åpne seg og sånn. Og det er ikke like lett og like virkningsfullt i forhold til folk med alle kulturelle bakgrunner, som har kanskje andre forventninger til en behandlingssituasjon. Og det er ting som vi er nødt til å ha med oss i det videre arbeidet som vi gjør. Og så må vi, som jeg var inne på tidligere, huske på at innvandrere ikke er noe ensartet gruppe. Og nettopp disse variasjonene trenger vi også å vite mer om. Hvilke nasjonaliteter er det som er mest utsatt? Hva kjennetegner de gruppene som er
mest utsatt for å få rusmiddelproblemer. Er det ting som har med bakgrunn som innvandrere, eller er det ting som henger sammen med sosial bakgrunn som kan være det samme, de samme risikofaktorene, enten man har den ene eller den andre etniske bakgrunnen. Hvordan håndterer man rus i ulike kulturer? Hvordan holdninger har ulike grupperinger, ulike miljøer til rus? Alt dette er veldig viktige spørsmål som vi må ha med oss når vi skal lage en helhetlig ruspolitikk rettet inn mot de andre grupper. Å drive god rusmiddelforebygging krever en helhetlig tilnærming. Litt tilbake til dette at alt henger faktisk sammen med alt annet. Og jobbe for å få ned rusbruken blant de som er i risikosonen innebærer også å gjøre en viktig jobb på det sosiale området. Det kommer akkurat fra møte i statssekretærutvalget for arbeid, velferd og inkludering, der vi diskuterer akkurat disse spørsmålene. Hvordan bedre arbeidsmarkedet for innvandrere, hvordan bedre hvordan innvandrere ble mest for rusproblemet, eller derimot et saks. Det er et sammen som vi må, at vi har det gjøres mye en del som for andre. Det er viktig for regjeringen å ta inn mot denne gruppa. Det er som ble spørsmålet hvor så frykt her kommer til. Hvordan nasjonen er, så vet vi også utfordringer vi kommer til tidspunkt, kommer til å være inn i forkant. At en politikk, de utfordrer oss blant annet på dette området. Det er for at så mange har til konferanse. Jeg vil ønske dere til med konferanse til i